Velkommen til Fagforbundets kaffekurs. I dag skal vi snakke om pensjon og konsekvensene for pensjonsrettigheter ved privatisering. Jeg heter Steinar Fuglevåg, jobber i Fagforbundet nasjonalt med pensjonsspørsmål, og skal prøve å fortelle litt om erfaringer og konsekvenser for våre medlemmer ved privatisering. Pensjonssystemet i Norge er bygd opp over tre hovedpilarer, som vi kaller det. I bunnen for alle ligger folketrygden. Den skal vi ikke snakke spesielt om i dag, men vi skal snakke om den mellomste pilaren, som vi kaller tjenestepensjon, som er rettigheter til pensjon som alle som har et ansettelsesforhold har. Men i Norge så er tjenestepensjon veldig mye forskjellig, og det skal vi forklare litt om i det videre. I dette kaffekurset skal vi se på konsekvensene av privatisering av offentlige tjenester. Den konsekvensen vi skal se på er det som går på medlemmene og de ansattes rettigheter til pensjon. Da er det to typer pensjon vi skal presentere i dette kurset. Det ene er det som går på tjenestepensjon. Det andre forholdet er knyttet til forskjellene i offentlig og privat AFP. Begge deler er viktig for deg som medlem å kjenne til dersom din virksomhet blir privatisert. I norsk tjenestepensjon har vi to hovedformer. Det ene er det vi kaller en ytelsesbasert tjenestepensjon. Det andre er en innskuddsbasert tjenestepensjon. Hovedforskjellen sett fra Fagforbundet sin side er hvem som har risikoen for at det blir en pensjon som er til å leve av en gang i fremtiden. I de ytelsesbaserte tjenestepensjonsordningene som vi kjenner fra offentlig sektor i Norge, så er det arbeidsgiver sammen med pensjonskassa som garanterer oss en fremtidig pensjonsytelse. I en innskuddsbasert tjenestepensjon, som er det vanlige i privat sektor i Norge nå, så er det den ansatte som selv bærer risikoen for at det blir en pensjon å leve av en gang i fremtiden. I offentlig sektor har vi tariffavtalt tjenestepensjon. Det gir oss som fagforeningsmedlemmer og fagforbund innflytelse på pensjonsordningen, både når det gjelder kvalitet og hva den skal inneholde. I privat sektor i Norge så er det ikke vanlig at tjenestepensjonen er tariffavtalt. Det gjør at arbeidstakere som blir privatisert til enhver tid har den pensjonsordningen som arbeidsgiver vil at du skal ha. Det medfører at i et konkurranseregime så vil arbeidsgiver velge en pensjonsordning som gjør de konkurransedyktige i en anbudssituasjon. Det er en pensjonsordning som det brukes lite penger på. I Norge vil vi spesielt kunne se det på anbudskonkurranser innenfor renhold, renovasjon og etter hvert i stor grad innenfor pleie og omsorg. På dette lysbildet her ser dere noe som vi kaller konkurransespiralen. Det er et bilde på hva som kan skje med pensjonsrettigheter for offentlig ansatte som blir privatisert og virksomhetsoverdratt til en ny privat driver. Pris på tjenesten er veldig ofte i fokus. Og skal en ny leverandør vinne en anbudskonkurranse, så vil de ofte måtte ned i pris. Det vi ser i stor grad i dag innenfor renhold, pleie og omsorg, er at nye aktører tilbyr dårligere pensjonsordning for å tilby en lavere pris. Når offentlig tjeneste da har vært konkurranseutsatt gjennom flere runder, så vil alle våre medlemmer, alle de ansatte, være nede på den obligatoriske 2% tjenestepensjon. Hva er andre viktige forskjeller på privat og offentlig tjenestepensjon? Jeg snakket litt om dette med forskjellen i hvem som har risikoen for at det blir en pensjon å leve av i fremtiden. Men det er et par andre elementer som jeg også vil at dere er klar over. Den offentlige tjenestepensjonen som de fleste av Fagforbundets medlemmer har i dag,
en livsvarig pension. Den heller ikke avhengig av kjønn, og den har en garanti I forhold til regulering av pension etter at du har blitt pensionist. En privat innskuddspension det stikk motsatte. Den ikke livsvarig, den ikke kjønnsnøytral, og har ingen garantier knyttet til regulering I utbetalingstiden. Mange av de yrkene som blir konkurranseutsatt og privatisert krevende fysiske yrker. I offentlig tjenestepensjon så har alle en uføre pensjonsdekning dersom det skjer noe med helsa di før du blir alderspensjonist. Det ikke det vanlige I privat tjenestepensjon, og det heller ingen forpliktelse for arbeidsgiverne til å tegne en uføre pensjonsdekning. Derfor så dette en veldig stor forskjell for eksempel ansatte innenfor renhold eller pleie og omsorg, hvor dessverre risikoen for uførhet relativt stor. Hva blir forskjellen I fremtidig pensjon da, dersom du blir privatisert? Det veldig individuelt. Derfor så har fagforbundet fått inn I tariffavtalen I KS-området at kommunen som arbeidsgiver før de konkurranseutsette tjenester skal belyse de individuelle tapene som den enkelte ansatt kan bli utsatt for. De tapene vil kunne være veldig store, og for noen ikke veldig store. Men før kommunestyret fatter et vedtak, skal de være klar over konsekvensen for sine ansatte. Jeg nevnte tidligere at det stor forskjell på AFP-ordningene I privat og offentlig sektor. Dersom jobben din blir privatisert, så skal du være veldig klar over kriteriene og kravene for at du kan ha rett til å ta ut AFP ved 62 år. Som oppslag I media har vist I vinter, så det flere som har tapt store pensjonsrettigheter ved at kommunen har privatisert tjenester. Hvorfor oppstår den situasjonen? Jo, for å ha rett til AFP I privat sektor, så må du ha jobbet minst 7 av de 9 siste årene før du fyller 62 år I en AFP-tilknyttet virksomhet. Hva betyr det I praksis? Jo, har du fylt 55 år allerede på det tidspunktet jobben din blir privatisert, så rekker du ikke å få 7 år I den private AFP-ordningen. I kroner så vil det være en drastisk forskjell for den enkelte, og det vil kunne endre de planene du hadde I forhold til å trekke deg tilbake fra arbeidslivet på en dramatisk måte. Hva vil det økonomiske tapet kunne være for en for eksempel helsefagarbeider som blir med over til en privat virksomhet som 58-åring? På NAV sin hjemmeside kan man selv lett regne ut om man oppfyller vilkårene for privat AFP og hvor mye den vil gi. Den store forskjellen på den private og den offentlige AFP-en at privat AFP en livsvarig pensjon på toppen av folketrygden. Dersom du ikke oppfyller vilkårene for den private AFP-en, så får du den ikke. Hvor mye penger snakker vi om? Jo, kanskje 1 million kroner. Fordi en hjelpepleier med for eksempel 350 000 kroner I inntekt ville fått en AFP I størrelsesorden 40 til 50 000 kroner livsvarig. Dersom hun var over 55 år på det tidspunktet jobben ble privatisert, kommer ikke disse pengene. Og da har du tapt 50 000 kroner I for eksempel 20 års pensjonisttilværelse, nemlig 1 million kroner. Det en stor forskjell til på offentlig og privat AFP. Den forskjellen vil mange kvinner, spesielt de som har jobbet mange år I deltid, merke når de har lyst til å slutte med AFP. Terskelen eller kravet til antall yrkesaktive år og inntektsnivå
mye høyere I den private AFP-ordningen enn det den I den offentlige AFP-ordningen. Som hjelpepleier, dersom du har jobbet faktisk så mye som 35 år, med en lønn I dagens krone på 350 000 kroner, så det ikke sikkert at du oppfyller vilkårene til AFP ved 62 år. Du får kanskje AFP, men på et senere tidspunkt. Fagforbundet mener at kommunene og offentlig sektor selv gode nok til å levere de tjenestene som innbyggerne etterspør. Det vi har vist I denne korte videoen konsekvensene for de som ansatt I disse virksomhetene som blir privatisert. De kan kort oppsummeres I det følgende når det gjelder pensjon. Risikoen for din fremtidige pensjon, om den blir god eller dårlig, flyttes fra arbeidsgiver og pensjonskasse og til den enkelte. Livsvarige pensjoner blir ikke lenger det vanlige. Tjenestepensjon blir ikke kjønnsnøytral. Mange får ikke lenger uføreforsikring. Og det veldig store forskjeller I AFP-ordningen. For oss I fagforbundet så pensjon et sentralt tema. Både det å sørge for at de som jobber I kommunen og offentlig sektor har gode pensjonsordninger, men også at de som blir privatisert får gode tariffavtalte pensjonsordninger I fremtiden. Vi sterkere sammen. Det viktig å være organisert. Fagforbundet der for deg.